De bildene som Hanna tok av meg og Ylva hjemme, de skal henges opp på skolen. Det er liksom en fotoutstilling som de åttende skal ha. Vi fikk beskjed om at vi skulle se utstillingen sammen i dag, så at vi skulle skrive dikt som passer til bildene. Det går bare ikke. Så nå skal vi bare holde Julian bort fra hele utstillingen. Gratulerer med dagen. Hva mener du, gratulerer med dagen? Kvinnedagen. Kvinnedagen, Maja. Du kommer for sent nå. Du, Hanna, kan du ikke være så snill og ikke stille ut de bildene? Hvorfor da? Bare vær så snill. Er det på grunn av det er Julian? Ja, alt har bare blitt litt dumt nå. Så har jeg på en måte ljuget om hvem jeg er. Maja, hvordan skal dere kunne ha et ærlig kjærlighetsforhold hvis du har drevet og ljuget om hvem du er? Ærlig kjærlighetsforhold? Hvis han ikke kan se det utkledd som en katt, så tror jeg ikke han er noe særlig å samle på. Men det er ikke så lett, da. Nei, men da har han bare ordnet opp i meg, ja. Ha det bra, da. Ha det. Kommer du? Ja. Nå må du hjelpe meg. Kan du få ham bort herfra? Hun står der. Jeg tror jeg vet det. God morgen. Nå skal vi inn og se utstillingen. Dere velger dere ett bilde som dere skal skrive en tekst til etterpå. Hva handler det om? Hvilke følelser får dere når dere ser på det bildet, ikke sant? Og så møtes vi inne i klasserommet om en halvtime sted. Ok? Kos dere. Visste du ikke at du hadde en lillesøster også? Er de tvillinger? Hvem da? Lillesøsteren og lillebroren din. Åja, ja, nei. Nei, nei, det er det ikke. Men du ser jo ganske like gammel ut. Det er noe jeg må fortelle deg. Ok. Den festen på fredag. Det var ikke hos meg. Det var hos Emilie. Så Aksel er lillebroren hennes. Jeg badet på fest, ikke sant? Men så kunne de ikke være hjemme hos meg, for at storesøsteren min, Hanna, hun som har tatt disse bildene, hun hadde dramagruppa si også. Så de ville at vi skulle være vann til en sånn forestilling de hadde. Ok. Og så når du spurte hvilken adresse det var, så sa jeg bare Mili sin. Og det var ikke ment at det skulle bli sånn, men jeg hadde på en måte litt lyst til at du skulle komme på den festen, da. Så jeg skulle egentlig vært vann hjemme hos deg? Ja, under sånn der blått stoff, så skulle den bølge deg. Siden jeg klipper det, da. Virker som om dere har en ganske morsom familie. Ja.